God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Myggedal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal vi starte med et adventure map som heter The Escape. Akkurat nå så er vi in game. Det er laget av Speedy. Det skal spilles i adventure mode i single player. Og du skal ikke skite, og jeg må bruke resource pack rett og slett. YouTube, Twitter, bla bla bla, den der gjorde ikke så veldig mye spennende. Do you have the texture pack? Det har jeg. Da trykker vi på play. Good luck. Det var ikke det. Der kanskje. Der kanskje. Nei, ok. Det var ikke det. Her kanskje. Den var det. Da, i alle fall, starter vi. Så da, hele greia her er at vi er et fengsel. Vi skal rett og slett rømme. Vi skal stikke av, rett og slett. Og det blir i alle fall veldig, veldig spennende. Skal jeg ta og ødelegge noen her kanskje? Det skal jeg ikke. Kan man her? Ikke det heller. Ok, er det noe inventoren min? Steel tool can break glowstone. Ok, men glowstone fant jeg jo her. Vet du, det skjedde der, ja. Og der var det en dorky. Can be placed on what there? Gold off block. Se her, vet du, jeg kan det her, jeg er lur. Ok, ja, kjempestille. Her fikk jeg jo det ganske, ganske bra. Kan vi, ok, det er sikkert en lever eller sånn, jeg aner ikke. Men, kjempetøft. Nå begynner jeg i hvert fall litt... Se litt mer som et fengsel. Så her er det i alle fall noe spennende. Og det her var jo egentlig bare utrolig rart. Glowstone dust, det kan lages glowstone av. Går an til å ødelegge et eller annet, må jeg rekke til noe? Eller hva er det egentlig som er greia her nå? Kanskje hvis jeg tar den her, så lukker den seg uten av. Hvis jeg gjør sånn, så får jeg ikke noe spesielt. Må jeg tilbake da, klikke på et eller annet. Og den ødela det, og her var bare en kiste. Ikke noe spennende. Ja, men her blir jo ganske utfordrende da. Allerede når jeg har slitt på nummer to. Da begynner det å bli litt utfordrende. Det er sikkert veldig, veldig logisk, men jeg har bare ikke... Jeg er bare rett og slett ikke så smart, for å si det sånn. Det går ikke til å klikke eller gjøre et eller annet, eller ødelegge noe her, gjør det da? Nei, det gjør ikke det. Ingenting som er sånn lureblokk eller noe sånt. Vi har alle få glowstone, jeg vet ikke om det skal brukes til noe. Om det kan hives denne plassen, kan hives denne plassen på gulvet. Er det noe som ser ut som er litt sånn... Ikke som ser veldig legit ut. Alle sammen ser ganske legit ut også. Hvis jeg prøver å gjøre sånn som det, skal vi se, prøve å bare... Der, så kom jeg i alle fall inn. Men da kom jeg ikke ut igjen. Åh, det her var dum i det. Det var veldig, veldig dum i det. Så jeg må kanskje ikke tilbake da. Så jeg prøver bare å hive et eller annet da, for det ser ut som det er et eller annet der. Jo, det er en knapp der, ja. Jo, det er en knapp der. Kan jeg kaste den knappen her? Hva kan jeg gjøre med knappen her da? Må jo klare å nå den knappen her. Altså, det ser jo at det er en knapp her, men ellers så er det ikke så mye spennende. En seng, det er en kiste av noe slag. Jeg kan ikke... Nei, jeg kan ikke det heller. Jo! Nei! Ok, jeg klarte det. Jeg klarte det faktisk. Det var litt artig. Der da. Sånn. Haha, jeg klarte det. Yes, jeg visste det. Jeg klarte det til slutt, sjø. Her er dusten. Det var litt nasty. Door key. Ja da. Ja, men se her. Don't swim through the lava. Her er det rails. Et eller annet. Hva som skjedde der egentlig? Hva som skjedde der? Dette var ganske spennende. Dette var litt rart egentlig. Hvis jeg prøver å... Er det ikke noen mulighet for meg å komme opp her heller? Det er det ikke hvis jeg gjør sånn her kanskje da? Nei, jeg tror ikke det. Er det liksom noe som skal skyte meg gjennom? Eller er det bare det her for distraksjon lurer jeg på? For jeg kan jo gjøre sånn her. Kanskje det kan være en rail annen plass? Jeg føler det er en type sånn railcard som er i andre plassen her. Men jeg føler at da må jeg bare låse den opp eller whatever. Hvis jeg prøver nå... Ok, se her da, her var han. Men jeg dødde jo ikke av det her da. Men går det an til å bare komme seg noe her da? Det går ikke det. Men der var siste da. Door key. Og jeg brenner fortsatt, og det skjer liksom... Ingenting. I alle dager, det var veldig rart. Her er en jukebox, en sang, furnace med en disk. Kan sette på en sang, kan ikke jeg gjøre da. Wait, som heter vent. Et eller annet greier, noen symboler. Der var det spennende, og der hoppet han ut. En musikkdisk. Der kom han. I alle dager. Ja, spennende. Dette klarer jeg faktisk ganske, ganske bra også. Dette gikk jo strålende. Her er masse kister. Masse, masse kister. Jeg føler av en av dem her, så er det noe viktig som vi må ha med oss. Kanskje det er det som vi skal ha for å komme oss ut. Her ser jeg også det er en emerald-blokk. Hvis jeg sniker meg inn der, så skjedde noe der. Da skjedde noe. Det kom en plingelyd. Det er vel ikke et eller annet her nå. Men det er en crafting... Emerald der i hvert fall. Skal vi se. Det er ingenting igjen.
Ikke der heller, ikke der heller, ikke der heller. Den her var litt utfordrende. Den her er faktisk veldig utfordrende også. Jo, der kom den, der kom den. Can we please on the crafting table? Ok. Så det var den lyden altså. Hva som skjedde der da? Hva som skjedde egentlig der da? Men det gjør det ikke. Hva gjør den her da? Den gjør det ikke noe spesielt her da. For et utrolig rart map. Det må jeg virkelig si. Så rart ass. Der kom det glowstone opp i lufta. Og der har vi en dorky. Ok, så det som er greia. Ok, ja, men da klarte jeg det nå. Supert, herlig. Åh, herregud, nei. Pistons, jeg hater pistons. Åh, herregud, hvorfor virkelig ønsker jeg meg sånn helt sett? Hvor kan du her? Åh, og jeg skal liksom klare det. Start here. Ja, det er sånn da. Se her, ja. Dorky. Level 7. Place the gold block on the top of the emerald block. Power the piston to push and pull the glow block. Moving to the correct spot. Then place the key. Ok. Så vi kunne egentlig bare plassert den der da. Men det gjør vi ikke. Så det blir sånn i alle fall da. Vi starter der. Så starter vi her nå. Plukker den opp. Og så tar vi den igjen. Her er vet du. Den kan vi ta med. Ta med den. Ta med den der. Og så må vi gjøre sånn. Nei. Jo. Sånn. Sånn. Der. Sånn. Sånn. Da tar den der. Ok, da tar den den. Så står vi her. Så gjør vi sånn. Og så går den tilbake. Den vil ikke gi den fra seg. Ok, den vil ikke gi den fra seg helt tatt. Start der. For den der skal liksom der, og så skal den pushes opp. Og så skal et eller annet skje. Men den der vil liksom ikke gi den fra seg. Der kom den. Herlig. Det gikk til slutt, se. Men da har vi den der. Og nå har vi en ganske artig posisjon. Fordi at de her... Ah, sånn er det. Sånn er det, vet du. Ja, men så morsomt. Så artig. Dette er ganske kult, da. For nå får jeg til ganske bra ute, da. Så hvis du bare vil ta med den der. Der, ja. Supert. Så kan du ta med den her nå. Hoppe opp der. Du vil ikke pushe den der, men det skal du egentlig gjøre. Men hvorfor vil ikke... Åh, det er på grunn av skiltet her. På grunn av det skiltet her, så vil ikke den her pushe. Så her er det faktisk en fail i mappet. Level place above on goal block. Men her vil ikke gi fra seg den. For på grunn av skiltet der, så den her må faktisk ta og juks meg til. Må. Sånn. Der, for hvis jeg gjør noe sånn... Sånn i alle fall, så hvis jeg tar den og gjør sånn der, da fungerer den. Så der blir den stoppende der, jeg tar med den her. Lever place above on goal block. Ok. Yes, da. Her er i alle fall, da fikk jeg til å klare den her. Clues, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 er like A. Reset, click every 5 guesses. Og vi har, ja, en god del ting. Ball enchanting, paper, decode. Place guesses here. Decode er A. Ok, så her er decode. Clues. Sjekkes alle med farger her egentlig, men det er grønn. Og 3. 3, 9, 7, 5, og 1 A. Hvilken farge A? Den er blå. Ja, men dette blir jo veldig, veldig spennende. Faktisk. Men, i alle fall, jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på en episode her av Escape. Hvis du likte den, så husk det å klikke igjen en tommel opp, gjerne å legge igjen en kommentar. Gjerne å abonner på kanalen min, snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.